Yes, sir! 2021, hæ, kan man trodd? Ja, det var egentlig et ganske rart år i år, men dette her året her har jo bare blitt enda rarere. Ja, jeg synes de som har planlagt dette året har virkelig gunnet på med en gang. Ja, det har jeg. Hvis det er noen som har planlagt i det hele tatt, da. Ja, det må være noen, da. Er ikke QAnon? Ja, de skal jo, QAnon er de som tar de som planlegger, sånn var det. Ja, det er sånn, ja. Mm. Vi har jo kjempesending i dag, Sturle. Ja! Som vanlig, vi skal ha quiz for første gang i vår historie. Ja. Du er jo veldig glad i quiz, ikke du? Jo, jeg elsker quiz. Ja, elsker quiz. Jeg hadde jo quiz i konfirmasjonen min, blant annet. Det var derfor jeg ville konfirmere meg. Mange gjør det bare på grunn av pengene, eller fordi de tror på Gud, men jeg gjør det på grunn av quiz. Hvem var det som vant quizen da, forresten, i din konfirmasjon? Det var meg. Det var litt for at det ikke skulle bli dårlig stemning. Ja. Vi har også med oss Dagsnytt 18s dronning, nemlig... Ja. Hva er navnet, Ståle? Sigrid Sollund! Yes, Sigrid Sollund. Se her, nå er det en Asle Skarpengland. Han sier lavt volym på den ene mikken. Asle, er det min, eller er det Markus sin? Markus har med caps, jeg har med grått hår. Jeg har jo grått hår, bare at jeg skjuler det under. Har du skjuler det? Ja, Asle. Oi, de sier det er kjempeforskjell på volymet vårt. Skal vi se. Markus er litt lav, sier de. Ja, det må ikke være lav. Sånn da. Er det bedre nå da? Ja, nå er det for høy. Nei. Nei, min er litt for høy, tror jeg. Jeg skal ta ned min litt grann. Men nå ble du høyere, Markus. Ble høyere nå? Ja. Altså, det er jo ikke sånn som, dette skjer jo aldri på vanlig TV, at folk driver og stiller lyden og sånt underveis, og får klage fra scenen. Ja. Så her må vi ha vi en jobb å gjøre, Ståle. Ja, ja, ja. Altså, vi er ikke så forberedt i 2021 som mange andre er, føler jeg. Nei, men... Forberedt som politiet i Capitol Hill. Men nå er det altså, det er fremdeles, alt er stengt, men... Det er lov til å drikke hjemme, fremdeles. Så det skal vi gjøre i dag. Jeg har en ting vi må si og så videre. Thomas Teige kommer senere for å være med på quizzen. Mm-hmm. Og hvis du kan være med på quizzen sammen med Thomas, så har det vært veldig kult. For det er ingenting så gøyere enn å se han tape, rett og slett. Ja. Det er egentlig det vi lever for. Ja, se Thomas bli ydmyket. Det var på en måte litt derfor vi begynte å jobbe med han. Fordi det var veldig gøy for oss. Mm. Så hvis dere vil være med og utfordre Thomas, så garanterer vi at dere kommer til å slå han, tror jeg. Ja, det tror jeg. Jeg er ganske sikker på det. Ikke noe press, men dere kommer til. Nei. Et bra nytt år for deg, Ståle. Ja, det ligner jo ganske mye på det som var i fjor da, vil jeg si. Ja. Det eneste er dette at Monica Mæland driver og snakker om unntakstilstand. Hun har kanal som portforbud. Så jeg vet ikke om det betyr at de da kommer til å ta drikken fra oss også, eller at de kommer hjem til oss og tar drikken. Ja. Ja. Men, hun har ikke fått lov til det enda, så vi bare drikker på. Vi skal jo snart ta inn Sigrid Sollund, men vi må også bare vise at vi fikk... Jeg har sluttet å snuse alle sammen. Det er derfor jeg sitter med en snusboks nå. Ja. Fordi jeg har utsatt dette i 8 dager. Tenkt, ok, jeg kan snuse når jeg begynner å drikke. Da kan jeg snuse litt. Ja. Mm. Så dette, og jeg har vært... Ja, det aner jeg ikke. Åh, hvorfor sluttet jeg? Mm. Ja, hvorfor gjorde du? Jeg angrer du nå. Ja, jeg angrer. Ja, jeg ser på det. Du ser mye mer. Du har fått gnisten tilbake i øynene, Markus. Får lyst til å leve igjen. Ja. Det er... Ja. Men, jeg skal bare vise, det er noe av dette som ikke kunne gå, vet du. Jo. Share screen, sånn. Ja. Er det Jørn Eriksen har laget dette fine bildet her. Ja, se her. Dette er jo bedre enn virkeligheten. Ja, hvis ikke dette er en del av virkeligheten. Kari Jakesson inne på Capitol Hill. Ja. Mm. Han fortjener en premie. Han sendte det til oss. Han kan få en bok som vi har veldig mange av, som heter 100% Bergenser. Yes!
Så bare Jørn Eriksen, send inn i inboxen adressen din, så får du den boken. Mm. Rett og slett. Kan si Olar Olausen på YouTube. Det ikke så mange som på YouTube, jeg har fått skrive. Så skål til deg, Olar. Er ikke du den eneste der? Vi skal også ha konkurranseståle. Ja! Det er så kult. Mm. Det, vi pleier jo hvert hver dag, og så spør vi folk, hvem har mikset din drink i dag, Ståle? Yes, hvem? Hvilken kulturtopp har mikset denne drinken? Og denne kulturtoppen har vært med oss på narspill siden 80-tallet, kan man si. Og et annet hint også er jo at han har deltatt i en kjent juleklassiker. Ja, og det er vel kanskje... Kan vi si at det er verdens mektigste kulturtopp? Ja, det kan vi si. Ja. Det kan vi si. Mm. Han, ja. Stenet Sammenhet skriver, jeg har ikke fått pen, hvem har pennene? Skikkelig, skal ha skikkelig tullete lagnavn. Stenet Sammenhet har tydeligvis lyst til å være med på quiz med Thomas senere i dag. Senere. Ja, bra, Stenet. Bra. Mm. Jeg lader opp batteriene nå. Ok, skal vi ta inn Sigrid da? Ja, vi gjør det. Ja. Og så kan vi høre på litt... DJ Ståle, du må spille litt musikk for å få opp stemningen, tror jeg. Yes, sir. Yes. Oi. Godt nyttår, Sigrid! Godt nyttår! Skal jeg gjøre noe til denne musikken? Mm. Det var kul! Ja, ok. For du sitter hjemme, du kan jeg se, det er litt, du må ta bort den der... Jeg synes du tar vekk den, sånn er bra. Mm. Sånn. Ja, men det er bedre å se til det her helt. Du ser på den bakgrunnen til Sigrid nå, da. Hæ? Wow. Du følte forrige gang. Du satt jo nede på, i kjelleren på et eller annet barnerom. Ja. Nå, ja. Nå har du kun... Mm. Ja, nå ser ikke lenger ut som du er kidnappet. Det er veldig bra. Eller kidnappet er en som er litt rikere, kanskje. Ja, det vil jeg si. Ja. Men de som er rike, de trenger ikke kidnappe, egentlig. Det er litt som å si at de som er kjekke trenger ikke å voldta. Ja, det er sant. Ja. Ja, ok. Kulturtopper trenger ikke dra på narspill. Ja, kulturtopper trenger ikke blande noe i drinken. Det er rett og slett. Men rike kan også kidnappe, fordi at rike er vant til å kjøpe seg ting. Og så plutselig skjønner de at nei, det er ikke alt du kan kjøpe. Og da kidnapper de. Men ok, så det du antar sikkert, hvis du blir kidnappet, så er det for grunn av at noen er så forelsket til deg, etter min. Det er første regel, av min regning. Ja, men som regel så kidnapper man for å få løs penger. Ja, nei, det ville ikke vært tilfelle her. Ingen som vil betale. Ingen som vil betale, tror du det? Jeg hadde betalt litt penger, så jeg kunne betalt. Hadde du? Jeg hadde hatt sånn spleis. Ja. Kom igjen, nå er vi halvveis til 50 000. Vi hadde sittet der på hver sånn fredagsdrink og sagt, kom igjen, vips penger hvis dere vil ha Sigrid tilbake i livet. Ja, vi kan ikke bare Espen Aas i Dagsnytt 18 studio. Kom her igjen, litt variasjon. Fikk du med det, Sigrid, at jeg var på Dagsnytt 18 i fjor? Ja, jeg gjorde det. Jeg hørte sendingen. Men du var ikke... Det er den eneste gangen jeg var på Dagsnytt 18, som har vært en drøm for meg i hele mitt liv, kanskje, kan jeg kanskje si. Mm. Så går det et jævla skred. Ja. Sånn at den sendingen gikk ikke på TV. Nei. Nei, den gikk ikke på TV i det hele tatt, for den ble jo litt forsinket, men jeg hørte den på radio. Ja. Mm. Ja, men det teller det ikke. Ja. Så du satt og tullet på radiomarkedet mens det gikk et skred? Ja, altså det var et opptak. Det var et opptak fra jeg gjort før jul, så jeg visste ikke om det. Så alle de skredvitsene, de passet jo ikke så bra i den sendingen. Nei. Så det må jeg tenke på til neste gang. Ja, nå har jeg et skred bak deg. Så hvis du skal opptra et sted, og det skal sendes i opptak, så ikke skriv masse skredvitser, for det kan være at det slår tilbake på deg senere. Ja.
Ja, ja. Men, men det skulle jo helst vært med deg da, Sigrid. Det skulle det jo. Det får bli neste gang. Ja. Neste gang det går et skred. Ja, så... så men det ikke på mandag, hvis det ikke på TV. På mandag har jeg sending. Ja. Kan vi komme begge to? Du og jeg, eller du og Sturle? Når jeg sier begge to, så pleier det... Jeg vet jo at du kommer, men... det, vi tre stykker her. Jeg kan ha en forstå sånne fine vinduer, så noen kan jo stå og banke på de utenfor. Ja. Det kan være meg. Du kan stå og latt så du vasker vinduene. Og så kan ja. Du liksom komme inn som en avbryte. Ja, og så kan jeg banke på og si, Markus, det har gått et skred. Ikke takk. Men da må du jo gjøre noe skandaløst i løpet av helgen, da, som, skaffer dere plass. Mm? Jeg føler at vi litt på god vei allerede. Ja. ja, det ikke noe morsomt med skred. Det var ikke det jeg mente. Jeg mente at det var morsomt, eller det som er... Markus, å være på Dagsnytt 18. Hva? Du hadde jo gledet deg til å bli filmet i Dagsnytt 18-studio. Ja, det var det. Det var liksom det som skulle bli gjennombruddet ditt. ja. Og det ble det på en måte, da. Men ikke noe som tenkte deg. Og ofte er jo det som er sånn i komedier, da. Det går liksom... Ja, Men Sigrid har jo fått gjennom. Du fikk jo ditt gjennombrud med Dagsnytt 18, vil ikke du si det? Mm. Jo, jo. Livet ditt har jo blitt helt annerledes etter Dagsnytt 18. Det er det. Kan ikke sammenlignes. Ja, for det ingen som ville kidnappe deg før. Nei, ikke det eneste forsøk. Det er mye finere kunst på veggen i bakgrunnen nå. Ja. Men, ja, du har ikke så mye, Markus. Du har bare vært det en gang. Det ser jeg nå på veggen. Ja. Ja ser dere et lite... Der. Ja. Ja. Men hva er det tørre du har, Sturle, hengende på vindueskarmen, eller? Ja, det er sånn man får når man nesten får lov til å være med i bakgrunnen på Dagsnyttet. Det er sånn prospect. Ja. Det begynner å stige i gradene da, etter hvert. Men har du et godt nytt år, Sigrid? Nei. Ja. Ja. Greit. Det er ikke sånn man svarer når man har det bra. Å nei. Man sukker ikke lenge. Ja. Nå drikker du vann, er det? Ja. ja. Min hjelp er ikke å drikke vann da. Ja. Jeg vet ikke, du hadde kledd å være sånn sjakk prodigy, Sigrid. Rett og slett. Sjakk prodigy? En sånn vidunderbarn i sjakk. Så, ja. Har ikke dere sett... på Netflix i de siste månedene. Ikke enda. Men dere har ikke sett Queen's Gambit. Nei, det er det ikke her. Sett noen sånne sendinger om. Ja, det vil dere skjønne. Mm. Hun har litt denne holdningen til livet, som deg, Sigrid. Åja, åja. Sukker mye. Mm. Nei, det er ikke derfor vi har invitert deg, for du er så flink til å sukke. For vi vil nemlig ha hjelp til å finne ut hvem som bør gå av denne uken her. Og vi har tre gode kandidater, vil du kanskje bare begynne, Sigrid, siden du er flink til å vite hvem som skal gå av, siden du jobber i pressen? Ja, men jeg vet ikke om det er litt sånn på siden, men jeg tenkte på Donald Trump. Ja, det foreslo du forrige gang også. ja, men nå har jeg... jeg vet det, men da var det liksom, det føltes ikke så akutt. Nå er jeg så lei den samferdselspolitikken de har holdt på med i USA gjennom de siste 4 årene. Ja. At nå får det holde. Du leier han nå. Er det fordi at han har blitt plutselig så mentalt ustabil de siste ukene etter valget? Det har ikke jeg registrert, men jeg er mest opptatt av sånn motorveibygging og... ja, muren har tatt lang tid. Ja, ja det har det. Det er mye som gjenstår. Ja, Mexico har ikke betalt for det. Nei, Mexico har jo enda ikke betalt for det. Nei? Nei. Nå begynner det å haste. Ja. Men jeg håper jo at de skal få opp pengene sine på slutten av desember da. Slutten av året, så kommer pengene til muren. Men de gjorde det ikke. Nei. Nei, jeg sa det der med mental ustabil, for det er jo forklaringen til Tybring-Gjedde.
Han sier jo da at okay, Trump har vært litt sånn røff I språk og sånt, men han har gjort veldig mye bra. Frem til akkurat nå, så har han plutselig begynt å gjøre sånn som alle han har sagt han har gjort I alle år, men som han ikke har vært før nå. Og du var jo I Dagsnytt 18 studio sammen med han og han sa dette. Kan vi spørre, var det ikke litt rart? Rart. Hva var rart? Å høre han si, legge frem. Følte du ikke med på hva jeg sa, eller? Nei, men typisk er det. Og er det kidnapperen? Ja. Hvis du ansiktet ditt kidnapper, da lar jeg finne ut hvem du Ok. To ganger, hvis det typisk er det som har kidnappet deg. Å, oh, fy. Gode nyheter, Sigrid. Han avstand fra Trump. Så han ikke så bra. Ja, nei, det sant. Ok, men nå vet jeg neste gang, har vi plan, neste gang du med på hos oss, så har du laget en veske med adressen til hvor du nå. Ok? Mm, ja. Ja, lurt. Det skal jeg gjøre. Det skal jeg gjøre. For han har jo hemmelig adresse, har jeg skjønt. Mm. Ja. Mm. Nei, det var ikke litt rart å være I Dagsnytt 18 studio når han la frem den teorien sin, Tybring Gjedde. Nei, den hadde han jo også kommet med tidligere på dagen. Så den kom ikke så veldig overraskende. Men det var ikke rart å se et menneske si disse tingene. Face to face? Nei. jeg synes det var rart å høre på. Det bare, for folk har jo blitt kastet ut av Dagsnytt 18 studio tidligere. Ja. Oh. Ja, når de har hatt med seg imaginære gjester, eller? Ja. Mm. Og hva verst, å snakke med en tullulv, eller å sitte der og forsvare alt-right? Nå kjører jeg deg, Sigrid, som om du med deg. Det blir snudd, rett og slett. Ja, dette... Hun som stiller spørsmålet, må. Hun bruker det gamle... Hun får ikke dekning, trikset. Ja, ja, greit. Trump en god kandidat. Han bør gå av. Ja, han gjør jo det. Han kommer til å gjøre det uansett. Så. Jeg så overrasket at det så mange... Jeg har ikke trodd at det var det, men det veldig mange måter han kan gå av på. Det først nå, de siste ukene, så kommer det frem. Ja, nei, vi har det der vi har hatt hele tiden. Vi har kjempelenge. Det tillegget er nummer 25. Har ikke vi snakket det? Vi bruker det. Og vi kan bare ringe til Pentagon og si at han ikke skal få tilgang til atomkofferten. Det ikke noe problem. Nei. Så vi vel Mike Pence. I år. Mike Pence kan jo styre tydeligvis styrkene. Det jo egentlig litt unnskyldning for at jeg ikke vil bruke det nå nei, men det så kort tid til han skal gå av uansett men det kunne de jo gjort for 4 år siden da ja da hadde vel ikke den logikken vært like påfallende nei, sant og de kunne gjort det kanskje før de stormet Capitol Hill, dagen før men nå skulle de gjort altså, nei, nå det bare 2 uker igjen hva kan han finne på? Han skal holde en tale med foran det hvite hus sammen med en eller annen som malt som en sjaman men det går sikkert helt fint og jeg må jo bare si at det virker det lettere å det lettere å få han ut av Facebook enn å få han ut av det hvite hus det som egentlig rett og rimelig sånn bør det vel egentlig være men jeg tenker meg om så det trekker tilbake den det var ikke så rart Men, jeg skal bare si, nå, det bildet vi fant på Trump, han ser litt ut som en sjaman, jeg finner egentlig. Han litt annerledes farger enn han sjaman, QN-sjaman. Sjaman Durek? Nei, ikke han sjaman, men han sjaman var inne på. Ja, han jo jevnere. Er det en eneste sjaman? Det han som den mest aktuelle sjaman. Ja. Litt som snåsjaman, ser han litt ut som. Ja. Ok, er det en sjaman som har kidnappet deg? Det derfor du ikke kan svare. To ganger. Ok, men det er god kandidat. Så har vi tullet så mye at ingen kommer til å tro på deg. Nei, det sant. Eller jeg har 3 sjanser. Ja, det sant. Mm, det sant. Ja, for du har hørt eventyr om han gutten som sa at han ble kidnappet hele tiden. Ja. Helt det plutselig. Det kom noen greier fra Monero. Det var det ingen stod på. Nei, han sa Monero. Gutten som ropte Monero. Ja.
Mm, han hade väl tänkt sig Beetlejuice tre gånger och så. Ah, ja. Ja. Ektefell ser upp till Monero Monero då. Ja. Mm. Jag kan ta min kandidat. Ja. Ja. Det kan inte bli bra. Jag menar ju att ja, bra Ståle. Jul bör gå av. Och den är grunden till att vi alla sitter här och inte är på pub idag. Som vi kunde varit. Eller, sikkert hade varit kidnappet uansett. Men vi andra kunde varit på pub. Ja. Och fordi alla visste dette här. Att dette kom till att ske. Smittetallet kom till att öka. Men vi måste ha jul likväl. Och var denne jul så jävla bra att vi må ha det kjipt resten av året. Nej, vi fick ju inte sett i Kurt Nielsen-konserter. Gjorde vi det denne jul? Nej, det är det som är jul. Ja, det är jul då. Nej. Men det är lite sånt, okej. Okay. Mm. Kom igen. Ja, nej, för mig är det lite sånt, okej, okay, jag vet att vi kör på akkurat detta stället med båten vår hvert år. Men akkurat i år så är det ett isfjäll. Akkurat där vi ska köra. Må vi köra där i år också? Ja, vi kör här vart år, så då må vi göra det i år. Sån föles det och fira jul i år. Ja, men det är en tradition, Marcus. Ja, men det är en tradition som fuckar upp hela resten av året. Ja, två dagar av hygge och så blir det ödelägger vi massa andra helger med hygge. Oh, jo, men det är det samma sant. Vanligtvis så vaskar vi oss på händerna när vi ska spisa middag. Men det är inte när det är julmiddag. Då är det traditionen, inte vaska sig. Ja, för det gjorde inte vikingarna. Nej, Agnisten gjorde det heller inte. För min del kan jula gärna gå. Jag är väldigt skuffad. Skuffad, ja. Fick du inte något bit? Det har gått saftig minus. Köpt gaver för 1000 kronor till barna. Mm. Den eneste gaven jeg kan huske å ha fått er noen peppkaker som ble laget i barnehagen som han som lagde dem insisterte på å spise selv. Mm. Ja. Så jeg foreslår å egentlig avskaffe jula for det kommende år nå. Ja, ja, for det sånn, av økonomiske grunner, ja. Mm. Ja, det er jeg enig. Det går akkurat han som bakte peppkakene vil kanskje være litt uenig, da. Ja. Men han har ikke Man kanske inte spis dem själva. Nej. Men lärarna är till nästa jul. Ja. Mm. Men alltså och det syns det ganska rart att akkurat är den regeringen som driver och pressar igenom jul för det är en regering som har skrytt av att de är så flinke till att prioritera ditt styringsparti. De kutter brillestøtte och allt möjligt navstøtte för och sikre framtida generationer, men jul det måste vara det lättaste att kutta ner på ett år. Mm. Jo det är det. De är ju jättefint till att kutta kompensationsordningarna bland annat för frilansarna. De kuttet ju det 1 november. Då är det sån här nu måste vi börja strama in för vi kan öppna pengebruken i december. Ja. Inte alla kan öppna då pengebruken, men någon kan bruka det. Ja, och folk och det är rart men det har inte varit så mycket kritik av det heller. Folk kritiserar vaccineringspolitiken går för sakta bla bla, men det är ingen som kritiserar julepolitiken till regeringen. Så jag menar julen ska gå av. Mm-hmm. Vi kunde varit ute och haft det gøy. Ja. Vi har det gøy här och alltså, men alltså vi kunde haft andra grejer. Ja, vi har det gøy, men det är sant för det är som vi visste ju nog att corona smittar mellan människor. Det var väldigt rart att alla skulle stuse samman att det kom till att ske att det blev ökt. Jo, men smittar det från liksom tøynisse till människor? Det är ju lite osakligt att det är jula som ska gå av för vad regeringen har ställt i stånd. Nej, men jag står på mitt. Ja, Ja, inte häng det upp i bilden, Sigrid. Det var bara för att illustrera julestämningen. Då. Ja, och den äkta nissen är ju verkligen i risikogruppen. Ja. Han är överväktig, gammal. Mm-hmm. Diabetes 2, sannsynligvis. Ja, han har jo hele verden som sin kohort. Ja. Så, hei. Jeg står på det. Jul bør gå av. Mm-hmm. Med øyeblikkelig virkning. Ja. Shit. Mm. Du vil ut med jul nå, en gang, ja. Vet at. Ja, ikke mer jul resten av måneden, i hvert fall. Ja. Mm. Null tolerans. Ståle, mm-hmm. Har du en kandidat? Yes, det har jeg. Fordi at det var i dag så la da regjeringen fram sin langsiktige klimaplan. Og flere, rett og slett fordi at
nærmere seg valg, og da det på tide å være langsiktig. Og flere av opposisjonspartiene mener at regjeringen ikke tok hardt i når de la frem hvordan, blant annet hvordan de skulle kutte eller redusere CO2-utslippene frem mot 2030. Altså, det gjør ikke nok da, når kloden kokes. Men, så er det da FAP-politiker Jon Georg Dale. Han mener at CO2-avgiften er for høy, og frykter da at det kan føre til utflagging av norske arbeidsplasser. Mm. Og det er akkurat det som FN har advart mot da, at hvis utflaggingen stiger, så kollapser jo hele jordkloden. Så det er et godt poeng, Vann. Men jeg mener det er det verste. Dette flagger ut-argumentet. For det er et sånt argument som kan brukes mot alt. Ok, får ikke barn lov til å jobbe i gruve lenger? Ok, men da flagger jo gruveprodusentene ut. Hva skal de gjøre da? Mm. Jeg tror jeg skal begynne å si det, sånn at ok, komikere får ikke drive med blackface. Da flagger jeg ut til Hviterussland, eller et eller annet. Er det ikke mer sånn, da vil alle andre drive med blackface. Hvis ikke jeg får drive med blackface, så vil jo da noen andre som er enda dårligere på finfølelsen. Blackface. Ja, det er det jo også. Ja. Er det noe? Ja. Mm. Det er et annet argument. Det er vel lille enda mer krusete hår og enda mer større lepper. Mm. Ja, det, jeg lager tross alt en litt hyggeligere blackface enn det han er blitt. Ja, det er nettopp det. For eksempel. Mm. Den minst rasistiske blackfacen som lager denne greien. Jo, men det er det samme som i abortsaken. Nei, vi må endre abortlovene. For hva om Ropstad flagger ut? Hva skal vi gjøre da? Hva skal alltid drive oss om? Hva hvis han drar til en annen regjering? Ja, sant. Mm. Eller regjering. Jeg kan ikke si Hviterussland igjen da, men det kunne vært det. En av Irland da. Men det er veldig rart, det er det samme. Sånn at det er, skal du skille deg fra en voldelig ekte mann? Men hva om han flagger ut da? Har du tenkt det? Hva svinner han da? Er det det du vil? Vil du ha utflagging? Det er det verste som finnes. Og så kan du også si som Sigrid sa, liksom, han, men han er jo den mest humane av alle. Han slår bare på fredager. Ja, han slår bare i sånn at ikke... Ja, han slår bare når han har grunn til det. Ja. Mm. Han slår bare når du nevner utflagging. Nei! Jeg skal ikke flagge ut. Det går gjort av pappen. Nekter. Jo, men det samme sier du jo som bedriftsledere da. Ok, ledelsen er vi, de fortjener. De må ha så høy lønn. Hva om de flagger ut da? Og så setter de opp buss for tog i Japan. Mm. Vi gjør det i Norge. Da ser vi ganske dumme ut. Eller vi må gå ombord i vanlig tog. Det er han. Ja. Equinor. Hvis de skal de plutselig begynne å grave etter olje i kriminalen. Mm. Det er på en måte det samme. Ja. Nei, flagg ut, det er min kandidat. Flagg ut med hele det argumentet. Jeg vil ikke høre det mer i 2021. Nå har vi kommet såpass langt. Så nå kan vi bare kutte det ut. Ja, det er veldig godt god kandidat. Mm. Bra. Hvis du ikke hadde sagt det, så hadde jeg flagget ut. Ja. Men hvis man ikke kan bruke det argumentet, så kanskje de politikerne vil flagge utover da. Ja. Mm. Det er bra da, kanskje. Ja. Mm. Skal vi se. Kanskje regjeringen flagger ut, eller FAP flagger ut, og så finner seg et annet stortingsvalg i et annet land. Har ikke de flagget ut ganske grunnig for et års tid siden? Jo. De flagger ut med hele tiden, vil jeg si. Det er helt over noe flagget. Ja. Mm. Kishvari flagget ut, flagget jo helt inn i fengsel. Ja, han flagget veldig langt ut. Ja. Mm. Og han flere sten flagget vel ut. Han flagget også ut for seg selv. Ja. Mm. Flagget ut. Etter han hadde. Men nå er ikke de her til å forsvare seg selv da. De har flagget ut for seg selv. Ja, de har flagget ut allerede. Men Sigrid, hvem mener du bør gå av da? Av disse tre? Mm. Ja. Jeg går for jula. Går for jul. Jeg synes Donald Trump kan få sitte litt til. Vi gir han to uker til. Greit. Mm. Jeg var så Trump noen uker til. Jeg sier jul en gang. Ja. Jeg er med. Jul må ut. Ja. Mm. Jul. Jeg var så redd for at dere skulle flagge ut så vidt. Men da bør vi jo egentlig kanskje gi beskjed da, om at jul skal flagge ut. Ja. Mm. Ja. Vi ringer da til og kontakter kanskje den mest julete personen som finnes. Ja. Mm. Vet du hva vi tenker på, Sigrid? Mener du
Mm, det sant. Nej, inte hovmästaren. Men McNiva, han som leder kväll för kväll. Det är han som går igång då. Han är det ju han som sätter igång jul vart år. Alltså utan han så blir det ingen jul. Nej, nej, nej. Tänk så vet. Okej, imorgon är det julafton. Stämmer. Nej, det är sant. Ringa med McNiva, ska vi se om vi får en... Ja. Han driver ju tulleringar till alla möjliga folk. Så han må ju tåla att bli tulleringet kör. Mm. Eller det är inte tulleringarna, men... Och hvis inte vi tulleringar så vill någon andra göra det bara. Ja, vi är på mye värre måte. Ja. Mye mer tullte. Minst tulle till tulleringar. Ringa och ringa. Det är ingen som tar telefon längre. Nej, det är inte. Man vill sända en sån tulle-sms. Men folk som driver och tulleringar, de bör ju i alla fall ta telefonen, så att säga. Ja, det är sant. Det är FaceTimer nu och lurar, då kan det vara att vi lurar inte att tala. Mm. Är det en sån lurig tulletelefontrix? Mm. Jag vill inte vita ansiktet ditt hvis det är tulleringar. Jo, man måste hålla över. Det blir vanskeligt. Ta nu, Mikael. Så typiskt Mikael, så driver han och latar sig. Nu har han jobbat så hårt i december, så nu ska jag känna att... Kanske han är sån tulle, att han är så god på tullering, att han... Att det är sån att han tulle svarar, men jag inte tar telefonen. Mm. Jag skriver, hej, ta telefonen, jag ringer till dig. Det är ju inte så gott. Jag skriver, Sigrid är kidnappad, skriver jag. Det har jag. Sigrid är kidnappat. Ja. Kidnappat. Och det är det naturligt att ringa honom. Ja, och det gäller kväll för kväll. Ha, det hastar. Du ska göra det hastar. Det gäller kväll för kväll. Mm. Ta back Sigrid kidnappat. Då kommer man att förvirra. Ta telefon. Sigrid vän. Jag får börja lupa. Okej. Okay. Vi skriver 1, 2, 3... Det är så många Sigrid som kidnappat om dagen, så det kan gå lite slut. Det har gått helt inflationen. Ja, okej. Okay. Ja. Men det här är ta telefonen, det gäller kväll för kväll, det hastar. Det hastar ju såklart det programmet där i januari. Ja. Ja, kan man ha för 34 minuter sedan. Men så nu så känner mig att ni var ändå bättre än det vi gör, eller lika dåligt så. Inte så dåligt. Vi har inte ta telefonen. Ja, alltså här är det ju en väldigt god idé då. Ole Petter skriver, han har länge likt idén om jul vart fjärde år. Ja! Det blir mye mer glede til. Ja, det är mye bedre. Ja. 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 Det er ganske bra forslag. Spre skuffelsene. Ja. Og det er ikke bare hvert fjerde år, men du må søke til Gerd Heiberg, det var noe sånt. Om man får hålla jul. Det flagges ut 3-4 år. Ja. Och så, ja. Mm, så kommer det tillbaka igen. Så står alla på kajen och önskar jul tillbaka. Ja, och så är det så att Nordpol håller kanske den första. Det, så. Ja. Det var ju Aten som höll den Hellas hade det första OL. Mm. Och så kan det gå lite på rundgång efter det då. Ja, jag tror det. Oh, men ska det vara någon OL-el eller är det någon sån här säck med gaver som blir överlevert? Kanske sån dorullnisse eller? Mm. Mm? Dorullnisse. Ja, kanske en dorullnisse. Mm. Ja, så vi tänder på. Ja. Vi tänder på. Kronprins. Bränner i. Ja, han bränner. Det räcker inte. Kommer så långt från Nordpol för när han bränner upp. Nej. Det får bli Nordpol nästa år då. Ja, jag kan alla på bilfärre jul med drapp till Nordpol. Och Jan Roger skriver, kan vi få en ny maskot var gång alltså för Nisse är bara så 2020. Mm. Jag är lite enig. Ja. Mm. Mm. Det är faktiskt en god idé. För Nissekonen, hon kunde gott vara gjort lite mer ut av sig. Ja, sant. Och vi kan ha lite sånt som är på OL 94. Att vi har någon, två vikingebarn som kunde varit. Mm, då ska jag lägga ut. Det kan med vannära nog kanske efter den stormingen. Toril Maria ska jag verkligen byta nissen med en Trump ducka. Nej, kan du gjort. Ja, jag har samma barn med det. Du ser upp så kommer han. Men har Mikkel svart eller? Nej. Mikkel har inte svart.
Men vi kan ha til gode da. Vi kan prøve å ringe han opp i løpet av sendingen. Ja, får vi se. Se på her da. Jo senere. Sitter han og fjerde seg her. Oi, se på han det. Ja, han får ikke komme med helt ennå. Nei. Se på det. Ja. Oi. Han får ansiktet. Nå ble jeg kanskje vekk fra mikrofonen. Nei, Thomas sitter. Men det var veldig hyggelig, Sigrid. Ja. Du kan dra med litt til. Du kan være med. Hvis det er ok for kidnapperen, så kan du godt være med. Ja, han er ute og... Kidnapper? Jeg kutter noen fingre han skal sende i posten sant, for helgen. Nei, men vi skal ha quiz nemlig. Jeg tenkte egentlig det kan jo være sånn at deg mot Thomas i quiz. Du kommer til å slå Thomas. Ja, vi kan ha flere med i quiz nå. Hvis vi har Sigrid, Thomas og kanskje en eller annen som ser på også. Hva slags quiz er det? Det er 2020-quiz. Ja. Om hendelser. Jeg vet ikke om du er kjent med nyheter og sånne ting, men det er liksom det store nyhetshendelser i 2020. Ja. Så Thomas gleder seg veldig. Ja. Det er jo det at vi kan jo se hvor mange som ser på, og hver gang du viser bilder av Thomas, så går vi ned 10. Det er ikke så mange det går på, Markus. Nei, vi har ikke det. Ja, ok, nå stiger, nå stiger det opp igjen. Det er bra. Ja. Vi kjører litt musikk, og så tar vi inn Thomas. For Thomas har med oss noe annet jeg skal fortelle først, for vi går i gang med quizen, som er litt kult. Og når jeg sa det, så sank det med 10 med en gang. Ja, gjorde det. Mm. Men han blir på en måte kollega til Sigrid, kan vi si. Det kan vi si. Ja, det gikk opp 3 da. Det er bra. Nei, ja. Nå er vi ned igjen. Shit. Takk for musikken. Ja. Hei, Thomas! Hei! Jeg skulle aldri sagt ja til deg. God stemning! Hei, Thomas! Hei, det var det jeg trengte. Bare for liksom litt mindre selvtillit. Det var det jeg trengte hver kveld her. Altså, det var... du, Thomas, godt nyttår forresten. Nyttår. Godt nyttår! Ja. Og du har jo du har litt kult, for du... Altså, grunnen til at du nevner selvtillit er fordi at du er litt nervøs for du skal gå i gang med et nytt prosjekt. Ja, jeg skal jo det. Det var siste gang. Nå skal jeg ikke gjøre det mer. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg føler jeg må si alt i stikkordsform, for det er noe å kutte meg noe som helst, liksom. Hvis jeg skal helt tatt få sagt noe. Ja, jeg skal ikke kutte meg, da. Jeg sitter med hendene. Det vet jeg ikke sant. Du glemte spørsmålet. Nei, du vet jo hva. Thomas, kan jeg si det for deg? Nei, ja, det må jo være. Det er litt gøyere å høre det fra noen andre. Da, velkommen, Thomas Heige. Du er jo aktuell med en ny podcast på NRK. Det er ikke hvilken som helst podcast. Neida. Det er en satirepodcast. Tom, fortell. Du, jeg skal lage sketsjepodcast. Jeg har premiere 22. januar. Og da skal vi slippe en episode i uken helt fram til sommeren. Og det er jævlig spennende. Det blir veldig gøy. Utrolig fjasete. Det heter Teige Lydstudio. For det er et veldig catchy navn. Du heter Thomas Teige. Ja, det er det. Og så er det handler om et lydstudio der Gud og hvermann kan komme inn og spille inn podcaster. Og radioprogram og ja, alt mulig. Jobber litt med den pitchen din til merker jeg. Ja, men jeg får si sånn, jeg fikk jo pitchen hos NRK, for da kunne jeg møtte opp forberedt og planlagt.
når jeg kommer inn til dere, så klipper dere meg. Dere går inn for å ydmyke meg. Jeg blir satt ut av spillet. Så pitchet blir dårlig. Dette kommer du til å... Dette er bare sånn du kommer til å vokse på, Thomas. For du kommer til å møte noen dårlige intervjuer, og da må du bare være forberedt på at plutselig bare klipper deg vekk midt i... Ja, gjør det. Skal bare gi deg... Skal bare gi deg å øre, Markus. Ja, hvis det er live, så vet jeg at da går jo talen ned når jeg kommer, så da kutter de meg umiddelbart. Ja. Og på dagens 18, altså, hvis du... Takk for at du kom. Ja, så må det være. Jeg tar den. Jeg tar den, altså. Jeg må jobbe rundt deg, skjønner jeg. Ja. Så det er litt derfor vi har Sigrid med også nå, så formerker du litt sånn hvor skummelt det kan være. Hvis plutselig så kan hun bare si at... Det var alt vi hadde tid til. Ja. Men jeg skal bare si, jeg tror du kommer til å klare det bra, Thomas, for du skal jo spille en som er veldig stusselig. Ja, jeg har skrevet min egen rolle sånn at den er enklest mulig for meg å spille, og det er temmelig likt den jeg er da. Ganske stusselig og litt trist. Det heter Teiges Lydstudio, for du heter Thomas Teige, og det er spilt inn i Lydstudioen. Yes. Du kommer liksom til å gi i hvert fall lytterne det som de forventer i hvert fall. Ja, skuffelser er veldig gøy. Ja, masse skuffelser. Neida, det blir kjempegøy. Jeg har fått det. Det høres ut som jeg er helt alene om å gjøre dette, men nå begynner vi å bli en... Det blir en liten redaksjon, og det blir fett dette her, altså. Det gjør det. Sturm, du har jo en rolle. Ja, jeg har en rolle, det stemmer. Det er den rollen skal være nå. Men det er vel en som kanskje sier, nei, dette går bra, dette, Thomas. Det var fint det. De gjorde ingenting at de kuttet deg ut i intervjuet. det er den private rollen, Sturla. I serien, ja. Så er det faktisk, det stikk motsatte. Da er det faktisk min nemesis. Ja, men det er litt kult da. Jeg fikk en melding om Mikniva, så jeg bryr meg mer om han enn deg, Thomas. Der ser du, du er i rollen, du. Jeg går bare inn i rollen, Thomas. Men altså, det er jo litt kul konsept da, fordi at det er lenge siden NRK har hatt noe sånn... De fleste sånne podcaster NRK har er jo bare folk som skravler og kompiser som tuller. Men her er det faktisk manus, det er ordentlige sketsjer. Det er god gammeldags... kan jo si hallo i uken, men det er også sånne britiske forbilder kanskje du har, eller? Jo da, hallo i uken er jo selvfølgelig et forbilde. Men det var faktisk Little Britain som var inspirasjonen min. For det begynte jo som et radioprogram. Et sketsjeprogram på radio. Og så det var egentlig litt den veien jeg kom inn i det. Sant? Og så var jo jeg veldig glad i å skrive sketsjer i Satiriks. Så det var liksom ok. Så liksom, det er kanskje mer inspirert enn Little Britain i form. Men samtidig, ja, så prøver vi å skape noe nytt, da. Så det er veldig kult å jobbe med, ja. Så får du lyst til å høre på dette, Sigrid? Det var ikke så overbevisende. Jo. Det var mer overbevisende enn jeg trodde du kom til å svare. Det var veldig imponert. Hvor lange episoder skal det være? Det er alltid det spørsmålet. Da vet jeg at jeg har en god pitch. Nå, som ja, men det er jo det som er... Det skal være... Vi skal gjøre det effektivt. Ja, 15 minutter, cirka. Ja. Det er kort og kort. Det skal være en busstur. For det er veldig mange podcaster som er fryktelig lange. Mm. Og jeg kan ikke skrive... Eller vi kan ikke skrive en time i uken. Altså, vi er ikke rigget for det da, men vi klarer å lage kvarter med høyt tempo, masse vitser, masse fjas og absurditeter og satire og kos, liksom. Det klarer vi. Er det noe P3, spør jeg, Leivik? Ja. Nei. Nei, det er det ikke. Jeg vet ikke om det skal gå på radio i det hele tatt. Jeg tror det, og hvis det skulle gått på radio, så tror jeg nesten det hadde vært mer P2 eller P13, ikke P3. Men du får penger for dette, gjør du det? Og det tar... Nei, jeg får heller ikke penger. Vet du bare, Det blir tatt opp. Det er hyggelig å få vise seg frem, da. Ja, ja. Og Thomas, er det sånn alle kan høre på, eller hvordan? Alle på institusjonen min kan høre det, hver fredag. Hallo, Mikkel. Nei, jeg er en middag, men det er jævlig rask. Ja, vi er alle blitt enige om noe, vi har gått gjennom dette, og Mikkel... Hæ? Skal du ha kamera på?
Men då ser du vem som ringer då, men grejt. Men han är en middag, är inte detta väldigt avslöjande? Du ska inte vara någon middag nu, nu är det corona. Nej. Det är en tulletelefon, må du sitta han. Ja, det är en tulletelefon, Mikael. Bara för sånt vi har sånt med på det då. Men jag ska bara säga, vi har blivit eniga om något, att det som har skett på grund av julen och alla smittetal och sånt, som har jul gå av i år. Så jag bara säga då, Mikael, att det blir inte någon kväll för kväll i december. Så fint om du bara kan prata, ta en prat med Marte Stockstad och även Hellström om det, sant? Han har börjat göra stannande ribben och så vidare. Ja, självklart. Det må jag ju bara ta en besked om. Ja, så du skönte att varför det hastet, sant? Du skönte varför det hastet, Mikael? Ja, det är fint att komma nu kanske. Nej, men det gäller för jul 2021. Ja, ja, okej, men det skönjer jag att det är dålig tid självklart, för det är ju trots allt ett år till jul, ja. Ja, ja, ja. De tar väl upp det. Spør om de tar väl upp om ett par dagar. Det är under ett år. Ja, det är under ett år så är det andra. De säger eller de kan lura oss. De kan gå och köpa direkt. Det tar så väl inte upp 23 december, gör det? Ingen kommentar. Ah, shit. Men det blir i alla fall ingenting nu i december, sånt du vet. Så du har fri. Okej, då så grejt. Då må jag finna på något. Då har jag ju fri då. Ja, rätt och slett. Mm. Du kan jo kanskje begynne å jobbe med et sånt, det tas ikke opp, og det skal ikke være på radio, men det noe som heter Thomas Teig. Ja, du har jobbet med det, ja. Ja. Mm. Det var derfor du... Første og siste gang. Ja. Ok, men da skal ikke vi forstyrre deg med, du får gå tilbake til middagen din. Ja, god jul da. Ja, nei, det det ikke skal. Nei, det det ikke. Ja. Mm. Godt 2021 da. Ja, glemmer det. Snakk med Marte og Eivind, du. Supert. Ha det bra. Ja, for han har jo faktisk, han var med å lage piloten din, Thomas. Ja, han var det. Han hadde ski og spilt i flere sketsjer, men han hadde ikke tro på det, da. Det skjønner jeg. Jeg vet ikke, man vet at det blir bestilt. Det vet jeg ikke. Sikker mot tre bergensere, rått parti. Altså, hallo, Per Christian. Eller Per, regner med det, Kristian. Han vet ikke at Sigrid er bergenser. Nei, det vet ikke han. Nei. Vet ikke det. Vi har jo tatt trikken ut i Skuteviken sammen mange ganger. Ja. Jeg ser ikke hvor trikken før jeg visste at det var trikk der, det hele tatt. Ja. Til Sandviken med trikk var det jeg sang. Ja, sånn var det. Ja. Jeg husker ikke den sangen, jeg. Men, Ut i Sandviken med trikk. Nei, det er ikke sånn, men ja. Det hørtes veldig ut som en bergensang. Ja. Det høres ikke en bergensang, men er det en bergensang? Ja. Ja, nå er det. Ja, det er på Bergen. Nå er det, det er en sang. Det skal ikke mer til. Det er nok. Det er for å tenne med en tradisjon i Bergen. Ja, det er foreløpig mer bergensang enn den podcasten din er en podcast. Trist, men sant. Da kan vi ringe til Mikkel og høre hva han mener. Hva er mest? Det er da sikkert på fest. Ja, jeg tror han var det. Typisk de som har stelt i stand smitten i Norge, og så går de på fest. Så feirer de jula, og så... Mm, så går de på fest da. Men grunnen til at vi har... hovedgrunnen til at vi har invitert deg, Thomas, er jo fordi at vi synes det er så gøy å se det blir ydmyket. Og derfor tenkte vi at vi skulle lansere en quiz for 2020. Og her vil vi gjerne ha deg til å spille mot noen av våre seere. Så hvis det er noen som har lyst til å være med på quiz mot Thomas, så send inn quiz i innboksen vår, og så får dere lov til å konkurrere mot Thomas. Og bare for å si det sånn, dere kan bruke alle hjelpemidler. Thomas får ikke bruke noe. Ja, takk. Det hjelper jo deg for å komme inn i denne rollen din, Thomas. Neida, men jeg fikk faktisk melding etter dere leverte det åpningen, at dere skulle ydmyke meg. Jeg fikk en melding av min svoger som sa, jeg ser på, jeg skal ydmyke deg. Så jeg tenkte, kanskje en svoger kan være med da? Han kommer garantert være med, han. Ja. Så svogeren til Thomas, send en quiz i inboxen vår på Facebook, så kan du være med og ydmyke Thomas. Mm.
Det skal ikke så mye til, da. Det liksom nei, du lett ut, Mikke. Ja. Her, Håvard. Hvordan sender vi en invite nå, da? Snakk litt med mellom dere, så skal jeg fikse. Skal jeg takke av? Hvis du vil det, Sigrid, så kan du det. Altså, det bare... Hvis kanskje det synes jeg er pinlig og flaut å se på. Ja, er det jeg som er problemet her? Jeg kommer inn i rommet som går. Du, er det liksom det som skjer her nå? Jeg er vant til det, altså. Det er helt greit. Jeg er vant til at det er sånn. Det hadde vært gøy da hvis det var en sketch Dagsnytt 18 at Teiges lydstudio må inn og forsvare seg hadde gjort det over Trump og så tar programlederen Sigrid og går slutt. Nei, det er han igjen. Ja. Det første Sigrid spør hvor langt er dette innslaget? Hvor langt skal du snakke? Jeg kan si at nå drikker jeg denne drinken til Kulturtoppen som ble mest han begynte på nachspiel på 80-tallet. Vært med en juleklassiker, og er vel nå per dags dato den mektigste kulturtoppen som finnes. Vi ikke glem konkurransen, og ikke skru av, for det er en konkurranse i quizen til Thomas. Dette var ikke del av spørsmålet til meg i quizen. Nei, jeg er på hugget, liksom. Faen. Vi må ta med en mens vi venter på at deltaker kommer inn. Karl Ivar Lorentzen, kjent for kanskje ikke han er mest kjent som svogeren min. Han... Takk for det på sangene, og godt nytt. Han hopper i fallskjerm. Han hopper i fallskjerm. Ja. Han er eldre enn meg, han hopper i fallskjerm. Kunne du tenkt deg opp i fallskjerm, Markus? Nei, spørs, skal du pakke baggen, eller den sekken? Nei, det er en helt annen sak. Jeg hadde ikke hoppet. Nei, jeg pakker ikke min egen sekk engang, for å si det sånn. Det er aktuelt. Men jeg hopper ikke i fallskjerm. Det er... Nei. Der er jeg ikke i livet mitt, altså. Her? Mm. Det er vel fra Fjellveisvisen, Sigrid har rett. Det er kjellis, mener min korrigering her. Det er verdens beste kallenavn for øvrig. Kjellis. Anders Kjellevold. Kjellisen. Kjellisen, ja. Kjell, var det han som skrev de vitsene bak på BA før? Nei, det tror jeg ikke, men jeg synes han skal bør begynne med det. Han kan pitche seg inn. Steinar skriver, jeg fikk boken til Max Juhl, den så større ut på TV. Ja, det er den første jeg har fått, Markus. Hæ? Er det den første anmeldingen du har fått? Ja. Det er jo nok en blurb. Ja, det er faktisk veldig vittig. Det kan jeg skrive nesten større ut på TV. Ja. Ok, da sier vi takk til Sigrid, og så er det quiz, rett og slett, etter litt musikk fra DJ Sturle. All right. Ha det, Sigrid. Ha det. Nei, da tok du feil. Du tok Thomas værende. Jeg er nervøs, Dere har gjort meg nervøs for dette. Faen, altså. Dere har den effekten på meg. Tenk at det er bare på innbrett. Håvard er med oss. God dag, Håvard. Hallo. God dag, hvor er du? Du er med på ordentlig nå. Jeg er på ordentlig. Yes. Ja. Okay. Hvor er det du befinner deg i Norge? I hovedstaden. I hovedstaden, ja. Vi har så mange av de som har fulgt med, som har vært med tidligere, som har vært så langt nord. Noen fra Bode, og det er noen fra Trondheim. Men det er bra, det er noen fra hovedstaden. Da. Det er sånn distriktshumor, egentlig. Det er tydeligvis det, for du kommer litt lenger nord fra enn dette. Ja. Bare, hvor er du fra? Møre og Romsdal. Møre og Romsdal, ja. Det er Vestland, ja. Eller var i hvert fall. Hva er ditt forhold til 2020, Håvard? Har du peiling? Jeg har jo hørt på dere. Var Trump og korona, er det noe mer enn det da?
Nei. Kanskje. Vi får se. Ja, ja, ja. Du fan av Thomas forresten? Ja, jeg synes jo han altså, han jo Dag Inge Ulstein, han ikke det? Jo. Jo. Det jo. Jeg likte den pausen du hadde etter spørsmålet. Det gjorde at jeg fikk skikkelig tro på at du liker meg. Ja, du, jeg vet jo faktisk hvem du er. Det er jo, ja, du kjente igjen på gata, for eksempel. Ja, det er stas. Det er stas. Ja, det skulle du sette deg, Thomas. Hadde du kjent igjen han, Thomas, hadde du kjent igjen Håvard på gaten? Ja. Det er god mann, ikke? Samtidig 9 år med å lyge, Thomas. Dette går ikke bra i det hele tatt. Ja, sant. Fortsett da med det gamle, på siden. Ja, ja, ja. Jeg blir kjent. Men vi må bare si, vi gikk gjennom nyhetsåret for en stund siden, og vi fant ut at det var jo et helt sinnssykt nyhetsår før koronaen også, egentlig. Mm. Det har skjedd veldig mye sykt. Vi skal ta de viktigste tingene nå, se hvor godt dere husker. Har dere penne og papir? Må vi ha. Kan jeg skrive på PC? Ja, så lenge du kan holde det opp på en måte og vise. Åja, ok. Vent litt da. Ja. Men det er bra du har PC, fordi at nå har ikke Markus gjort deg klar, men du kan google. Men det får ikke Thomas bak til. Er det som påskelandrinten, at nå kommer Markus med sånne absurde koder og så skal så google alle, selv om det egentlig ikke er lov. Er det sånn det skal være nå? Jo, nei, du har ikke lov til å google. Jeg spiller på ærlig og redelig vis. Ja, ja. I påskelaberinnen så hører jo du tastatur i bakgrunnen, liksom. Ja, nei, det er ikke påskelaberinnen, det er en nyttårsquiz, så det er ikke noe med påske å gjøre. Nei. Nei, men jeg bare lurer på om det var, det kom en sånn der praktiske koder og drit og lort nå, skulle sette oss ut. Ja, det var funnet, veldig bra. Klar. Nei, Thomas, det er ikke påske nå, så det er... Nei, jeg har akseptert det nå, omsider. Denne her glemte jeg på terrassen på julaften. Den har stått ute og blitt helt is. Mm. Det har frosset. Så jeg er litt spent på å åpne nå, hva som skjer. Hva tror du det skjer? Kan den eksplodere? Jeg vil lukke et øyne i hvert fall. Det var veldig skuffende. En Stian, dette drikker jeg. Er det Stian? Kan du skrive hva du drikker i kommentarfeltet, Stian? Mens vi venter på at Markus enten blir blind. Det er bedre hvis du blir blind med fyrverkeri, Markus, enn med en sånn der. Adam Kjølberg skriver hjerte. Ja, det var hyggelig. Skål, sier Geir Leivik. Skål, ja. Skål. Skål. Mange som lurer på hva folk drikker her, ja. Mm. Nallevin. Ja, Stian er jo fra Eidsvar, han har drukket, han vokste opp på Nallevin. Den er jo sløsht, dette egentlig. Er det godt? Er det en positiv opplevelse, Markus? Ja, det var ikke så verst, det var bare litt uvant i første slukken. På ansiktsuttrykket så det ut som du drakk Nallevin akkurat. Ja. Altså... Jeg er fra Fyllingsdal. Jeg vet ikke hva Nalle vin er. Nalle var, han var den beste til å lage vin i Eidsvåg, eller den eneste til å lage vin i Eidsvåg. Oh. Han var noen år eldre enn oss, da vi gikk på ungdomsskolen, og han laget, så når foreldrene var på jobb, og han var ferdig på skolen, så var det et lite vindu fra 3:30 til 4, hvor vi kunne komme inn på hans kontor, så var egentlig hans, hans gutterom da. Ja. Og da kunne vi kjøpe sånne 0,5 liter med Nalle vin på plastflasker, og det gikk rykter om at de var liksom 25%. Jeg vet ikke hvor mye de var, men det var helt jævlig. Ja, for det gikk rykter om 25%, og at han hadde slekt fra Frankrike. Det var derfor han var på å lage vin. Nei, det var ikke. Det kan vel ikke alles vin en gang. Ok, da er alle klare. Er vi klare til å ta første spørsmål? Ja, skal vi bare se, vi kan opp Thomas litt, se her. Hjertene var... Nei. Ah, det kan du trenge. Ja, jeg trengte det.
Ok. Da begynner vi. Er du nervøs, Håvard? Ja. Det er første gangen jeg har vært med på en quiz på Facebook. Aller første gang. Ja, det er første gang jeg har laget en quiz på Facebook. Mm. Bør man egentlig ikke ha sånn tullete quiz-lagnavn? Jo, det var bare det. Thomas har jo tullete navn fra før. Ja, ja. Thomas Egge. Egge Studio kan ha tullete navn. Men vi kan bare si lag Håvard og lag Thomas. Ja, var ikke det? Ja. Og jeg har ikke lov å google. Nei, det stemmer det. Men Håvard får lov til å google. Håvard får lov. Ja, ja, ja. Ok. Hvordan kan vi sjekke at Thomas ikke googler? Skal jeg holde hendene mine sånn hele tiden? Ja, ja. Jazz hands, hele... Ja, man må jo skrive da. Du må skrive sånn. Du må skrive med en, og så opp igjen. Jeg håper jeg kan få litt slack for det, at jeg ikke får minuspoeng hvis jeg ikke følger den regelen islamisk. Nei. Ok. Første spørsmål. Når det blir tenkt en stilstående, så tenker jeg at da spiller vi musikk, sant? Etter jeg har stilt spørsmålet. Det gjør vi. Og så på dette er musikklyden som dere tenker. Og så når det nærmer seg slutten, så blir det... Jeg tappte quizen. Gratulerer med seieren, men det her er man med grining for min del. Herregud. Ok, første spørsmål. Hva eller hvem gjorde at FAP gikk ut av regjering? Kan du sette på musikken, Ståle? Ja. Ikke den. Jeg skal skumle musikken med her en gang. Ja, dette er tenkemusikk. Er det bare den som er så kort? Jeg kan lupa. Skynd deg, Thomas. Har vi avgitt svar? Jeg tror ikke du kan snakke mens det er musikk, Thomas. Du kan ikke le heller når det er musikk. Jazz hands. Det er ikke noe god. Ok, dere er ferdig. Ja. Da vil jeg ha først svar fra Håvard. Hva eller hvem gjorde at... Ser dere det her? Nei, skal vi se. Nei, et eller annet med... Moria-barna. Mhm. Thomas? Ja, jeg har en... Begynner bra her, skjønner jeg. Ja. Jeg skriver... Muslim-mor. Ja. Ja. Det er ikke så dumt da, det var ikke så dumt. Jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle svare på sånn. Nei, altså det var jo IS kvinne da. Ja. Det hadde vært mer presis. Ta den, det hadde vært litt mer presis å skrive IS kvinne. Ja. IS mor, eventuelt. Muslim-mor. Det skulle vært i ett ord, altså en muslimmor, eller muslimmødre, eller... Ja, jeg begynte å dele ordet, og så... jeg begynte å skrive muslim, og så hadde jeg gjort orddelingen før jeg fullførte. Jeg tar selv kritikk for å skrive feil. Altså, Håvard, jeg vil si, Håvard, du var jo inne på det, for det var jo fordi disse kvinner da ble jo hentet... På grunn av disse Moria-barna, så var det snakk om at det var ikke bare barna som kunne komme, men også... så det var jo jeg må begynne å google fordi det fordi at Moria-leiren ja, den er i nærheten av Middelhavet, og Syria er på en måte i nærheten av Middelhavet der IS-kvinnen satt, så poeng går til poeng går til Håvard, vil jeg si. Nei, for helvete. Men det var jo en mor. Mor? Ja. Mor og muslimske mødre, Thomas. Ja, men jeg mener det. Generelt sett er et problem for regjeringen nå. Ja, det er fortalt. Dommeren er dømt. Ja. IS-kvinner, de... hvis jeg ikke husker, så var det altså IS-kvinner, de var de første terroristene som klarte å velte en vestlig regjering.
Det er ingen stas at det skjer i Norge. Hæ? Det er stas at det skjer i lille Norge. Ja, jeg hadde satt Norge på kartet, kan du si da. Ja, en norsk IS-kvinne, faktisk. Ja, ja faktisk. Ja, hun var jo norsk. Ja. Men det var hun egentlig utvitt. Det var bare i IS i... Nei, da. Men altså, det er ingen IS-kriger som har gjort noe sånt før eller siden, og det var en måte en norsk IS-kriger til for å gjøre det. Nederlag for FAP og seier for IS. Ja, sant. Personlig seier da for Jørgen Kalmyr. Så han var då den FAP som har sittet lengst i regjeringen. Ja, han tenkte ikke beklage en gang når han gikk av. Han bare gikk etter. Ja. Men det var beklaget av sånn ren refleks. Så han beklager at han tilbringer mer tid med familien. Men han har ikke trengt å gjøre det. Nå skal vi se et klipp. Sturle, har du det klippet? Ja, vi ser her. Følg deg med, Håvard og Thomas. Yes. Da går vi direkte til Slottsplassen, hvor statsminister Erna Solberg akkurat har presentert denne månedens regjeringsmedlemmer, reporter Sturlevik Pedersen. Ja, Erna Solberg smilte brett da hun viste fram de nye ministerne som snart skal gå av. Erna, er det avklart hvem som skal være i regjering i neste måned? Det var mange smil da en samling svært midlertidig ansatte dukket opp på Slottsplassen i formiddag. Hva tenkte du når Erna ringte deg og spurte om du ville være midlertidig ansatt? Midlertidig ansatt? Ja. Tror du rekker å få nøkkelkort før du må trekke deg? Ja, det er legget et grunn de skal jo ha nøkkelkort senere i dag, så det gjelder. Slottet varsler via sine nettsider at Erna Solberg må belage seg på å bruke andre steder når hun skal presentere regjeringen sine utover våren. Slottet er ikke bygget for hyppige regjeringsskifter. Det sliter på Slottsplassen, bemanningen og toalettene. Slottet foreslår nå en prøveordning med regjeringsskifte hvert fjerde år. Hva tenker du til det? Det har ikke jeg tenkt på inn. Det er jo valg hvert fjerde år, så det er jo også naturlig. Tror du regjeringen kommer til å klare å holde det? Det tror jeg. Så gjenstår det å se hvor Jan Tore Sanner jobber neste uke. Jan Tore! Kan du høre hvilken minister du vil bli neste uke? Vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen, og når vi kommer tilbake så skal vi høre at det var en rørende stund for Venstre-ledelsen, da det ble klart at alle Venstres velgere fikk plass i regjeringen. Så, altså, spørsmålet er, hvem i dette klippet gikk av bare noen uker etter reportasjen. Vi er den første IS-terroristen som styrter en vestlig regjering. Vi kommer ikke til å ville sitte i regjering for en hver pris. Terrororganisasjonen IS la i natt ut en video hvor de påtar seg ansvaret for regjeringskrisen. Skal jeg nå høre noen andre lyder på bare mye? Ja, nå er det mye greier her. Det mener regjeringen gambler. Der. Thomas, ja, har du et svar? Ja. Ja. Da kan Håvard forbinde. Jeg har, det her var vanskelig, det gikk jo ikke an å google, men jeg skrev Geir Inge Sivertsen. Ok, Thomas, hva skriver du? Nei, jeg skrev bare rett og slett fiskeriministeren, fordi at jeg ikke husker navnet av hva det er skrevet. Nei, hallo. Ok, hallo. Hallo. Ja, ikke vær sånn, da. Ikke vær sånn. Ja, men fiskeriministeren var helt riktig, Thomas. Og hva heter han, Håvard? Geir Inge Sivertsen. Yes! Han altså, det er imponerende da. Du måtte følge med, Thomas. Det sto jo på typen i reportasjen. Jeg ble rett og slett
så satt ut av det hyggelige gjensynet av sketsjen. Jeg vil si at det var veldig bra. Veldig god sketsj, folkens. Ja, det var ikke å få et halvt poeng for det, Thomas, likevel. Nei, nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det ble... To poeng til Håvard. Ja, to poeng til Håvard. Det er viktig, altså, du må ikke sitte og drømme deg bort under quizzen. Nei, jeg blir lett ukonsentrert når jeg ser kvaliteten ypperste klasse, så det er noe med det. Det er veldig bra. Veldig bra, Håvard. Veldig bra. Veldig bra. Ja, det var årets beste sketsj også, da, vi så på. Kanskje årets beste, ja. Ja, jeg tror det. Jeg tror vi var... Og den ble bare bedre av at han gikk av for to uker. Ja, altså... Det er nydelig. Rett og slett helt nydelig. Det skal sant sies at når vi var nede på Slottsplassen, så gjentok Erna flere ganger. Alle spørsmål tar vi på hvert departement. Ikke noen spørsmål da. Og så når de går, så er det to stykker som går mot Gjære og begynner å svare på spørsmål. Og en av de er han fiskeriministeren. Det er han en storby. Så da måtte jeg snakke litt med resten. Endelig ser noen journalister som man kan snakke med. Så, ok, men det var veldig bra, Håvard. Ikke så bra, Thomas. Nei, men er vi overrasket? Nei. Neida. Det var ikke mer skuffet enn vanlig. Nei, nei, nei. Men jeg håpet på litt mer spenning, Thomas. Ja. Ok, spørsmål nummer tre. Hvem sa første mast? Alle som tror vi kan stenge grensene og lukke oss inne, tar grundig feil. 1. mars 2020. Og jeg får ikke bruke Google. Ikke noe heller, nei. Dere er ikke rævål. Jeg tar det god tid over. Jeg synes det ikke er gøy. Jeg synes det ikke er gøy. Ikke drømme. Du gjør meg spørsmål 2. Altså, det er derfor du, Thomas, for du har ikke rett med all innstilling. Hvis du skal vinne, så er ikke det sånn, nei, dette synes jeg ikke er gøy. Jeg kommer aldri til å klare det. Nei, løsningen er ikke alkohol, Thomas. Har vi et svar? Ja. Ja. Mm. Du kan, Thomas, holde opp sin første. Ja. Erna Solberg sier Thomas. Håvard sier. Hvem i helvete? Erna Solberg. Du har helt rett, Håvard. Kjempebra. Et nytt poeng til deg. Neida. Du skal få for den, Thomas. Du skal få for den. Det var bra, for dette sa hun bare 2 uker før nedstengingen av Norge. Alle som kan stenge resten og lukkes inn etter grunn av feil, og så stengte hun hele Norge. Hun sa det på det. Det var jo litt sånn her... Ja. Det var litt sånn rart, rett akkurat i den perioden. For det var, jeg tror, skjønte dere hvor farlig korona var da? Nei, overhovedet ikke. Nei. Helgen før Norge stengte ned, satte jeg på min høye hest og sa at dette her er bare fjolleri. At jeg tror Norge har full kontroll. Jeg tror ikke dette her er noe å være bekymret for. Nei, det er bare alle jobbene mine en uke flere. Bare en vanlig influensa, egentlig. Ja. Det gikk folk rundt og sa at dette var en litt sånn sterk influensa, litt som SARS, eller... men så så vi plutselig bilder på nyhetene av folk i Asien med sånne Ebola-vernedrakter. Og det passet ikke helt. Portforbud i Wuhan. Når noen har influensa, så sveiser ikke igjen døren de, altså. Jo, vi gjør det bare ikke. Jeg tror ikke vi i Norge helt skjønte hvor farlig det var før det var det hytteforbudet. Ja. Da gikk det opp på nordmenn. Da alvor går opp for folk, vet du. Ja. Herregud. Da skjønte vi at det var. Kina, Wuhan, jeg hadde aldri hørt om Wuhan. Skal være så ærlig at det var egentlig bare langt vekk. Det går greit. Jeg husker at Kristensen var ute på og sa at nei, det blir julekonserter akkurat sånn som var det. Det var ikke farlig, da. Men altså, det var vel i begynnelsen av mars, Boris Johnson gikk rundt og håndhilste på koronapasienter på sykehusene i Storbritannia også, liksom.
Ja. Så han skjønte ikke alvor, han heller. Nei, ikke før han fikk korona. Ja, da han skjønte det. Og så da ble det vel at, også, at det var overvektige ved hans liksom, nye greier også. Hei, at liksom få slanke England nå, for at dette han selv hadde det, så mente han at han ble så alvorlig rammet fordi han var overvektig. Ja. Mm. Ok, du skal... Jeg kan ta mer enn ting hvis jeg får poeng for det. Så. Ja, ja, det er fristitt å gi deg ekstra poeng ja. For den, men nei, det må litt mer til. Jeg sent et tullebilde av at jeg drakk korona den 1. mars, jeg er ganske sikker på. Til hvem? Ja. Det kan jeg få ekstra poeng for. Det kan du få. Ja, ja. Takk for det. Ja. Fire. Jeg har også en sekspakning med korona. På nedstengingen. Jeg må også få poeng på det, hvis det er det du får. Men du kan få pant for den sekspakningen der. Nei, det er jo ikke glassflasker. Det er jo rett i retur. Det er jo ikke pant på den gangen. Alt dette her. Ja, ok, da du skal få poeng. Få poeng. 4-2 da. 4-2. Ja. Men vi kan jo glemme til, hva skal jeg si. Det er noe fint om meg, tenker jeg. Jo, nei, jeg skal bare si at den greien Erna Solberg sa der, alle som tror vi kan stenge grensene og lukkes inn og ta grunn i feil, det er litt sånn den vitsen, den der, pass opp for stupen, hvilket stu... Det var veldig bra, Markus. Ja, synes du det? Eller andre uten, vi må ikke stenge grenser. Hvilken grense? Klikk, lås! Ja, det var bra. Ja, det var ikke så dumt da. Ok, et nytt spørsmål. Det er litt annerledes enn de andre spørsmålene. I løpet av dette året, hvem sluttet å lage videoer hver mandag? Det er ganske mange. Ja, men vi skal frem til en spesifikk. Ja, dette vet du, Thomas. Jeg kjenner at svaret er ganske mange. Deltagerne er ferdig. Ja. Ok. Håvard, kan begynne med deg. Petter Stordalen har skrevet. Mm. Thomas, hva har du skrevet? Det var jævla dum, for det var jo selvfølgelig... Jeg skrev 50-80, jeg. Nei. Punkt 1, vi har aldri laget videoer hver mandag. Men dere skifter publisering på fredag, da. Jeg kan ikke få et poeng på det, da. Faen, altså. Det er minuspoeng for det. Nei, men dere har ikke publiseringsdag. Det har dere. Nei, det er fredag, vi har alltid hatt. Ja, vi har aldri hatt mandag. Nei, helvete har dere det. Har du gjort tos? Vi har hatt på... Det er noe dummere. Jeg føler ikke det en gang. Men jeg klarer ikke... Jeg lager deg ut av chatten her selv. Liksom. Jeg vet ikke hvordan det er. Faen, altså. Det er kjeldent lurt å håne dommerne, Thomas. Jeg tenkte å skape observasjonen for to stykker jeg beundrer meget mye, vil jeg si. Ja, hvis du beundrer så mye, så må du finne ut hva dag vi publiserer en sketsjene vår. Nei, det var... Jeg trodde det var et lurt spørsmål. Skal vi hente opp et bilde, skulle jeg si. Bare... Sjekk hvem som er riktig. Jeg vet jo hvem som er riktig. Jeg tenkte bare litt for smart. Petter Stordalen. Ligner det på? Jeg får vært for Sturle og Petter Stordalen hele tiden. Det er samme typer, liksom. Ja, det er det null poeng, Thomas. Nils Stordal, så er det kjønt det. Så kjønt det. Nei, ok. 5 poeng til Håvard. 0 poeng til Thomas. Yes. Og vi går nærmere slutten. Mm. Jeg vil ikke det. Det er nok nå. Sånn er det å være med. Når du lanserer podcast, så må du være med på masse. Ja. Du må liksom bjude på. Heller liksom å være 4 stjerners middag og alt mulig drit. Hæ?
Ja, det är det jag minns. Okej. Vi är bara bättre för att vi får lov att laga vår podcast längre, Thomas. Ja, vi det sa det faktiskt. Nej, vi ska bruka pengen på någon andra. Och så plötsligt var det en som sa, jag har fått pengar. Är det han? Är det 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 är? Ja, men det var, vi har nog gjort det uansett. Okej. Okej. Spørsmål nummer 5. Vad handlar Bertheussen-saken om? Skriv den bästa uppsummeringen. Och det må vara kort. Ju kortare och mer precis, ju bättre. Ja, det är någon som inte huskar helt Bertheussen-saken så går vi in fisken då. Sån var det så ut och vi alla känner vi ner igen nere till höyre där så känner vi Vara. Det var ju sån han såg ut. Det är bra tegning av Vara. Vi kan säga du får 2 poäng för att svara. Ja. Vi står på spel Thomas. I podcasten. Nu är du liksom som äger Harry Potter, så nu Voldemort, så hör jag dig in i... Din nästa hade en väldigt bra förslag. Ja, ja, bra. Bra att Thomas såg ner att han inte såg upp i kärmen. Koncentrera dig, Thomas. Det är jävla musiken alltså. Det ska vara kort Thomas. Ska vi ta bort det bilden? Ja, vi tar bort. Nej, Håvard försvinner helt. Ja, men då ska vi göra det. Vinner jag, vi tar på svinner. Nej. Nej, du tappar det. Du tappar det, Thomas. Då blir det joks. Har dere liksom begynt å komme? Ja, vanskelig. Det er vanskelig. Oppgave, altså. Det er veldig vanskelig. Det går ikke an å... En grunn til at rettssaken ble utsatt. Han skulle egentlig vært i... Kjennelsen skulle komme i desember, men han ble utsatt i januar. Må det liksom være en stil, eller kan det være stikkordssammendrag? Ja, ja, det är en god hörsel med god läsning, stickor. Ja. Jag syns det inte. Det är många som har för vi tar svaren så kan vi egentligen bara många kommentarfältet som har föreslått en uppsummering. Den gärsta har en väldigt fin uppsummering. Tusha. Ja. Munchausen by proxy. Nattvett. Ja, nossa. Han har fyrstegar. Ja. 4 strikkar, nej för. En hen med brilla snackar om en dam utan brilla via mikrofonen, även om det står en halv. Ja, spark det tegnaren är rätt sånt. Det är sant. Så det står så likväl har det mikrofon. Okej. Är du klar, Håvard? Ja, det är väldigt kort uppsummerat, 4 korta punkt. Mm. Det här är ju inte morsomt. Det ska säkert vara morsomt. Det här är inte morsomt. Det är väldigt nej. Seriöst. Filmeteater. För det gjorde du. Mm. Det gjorde han. Tenne på bil. Tisse på brev. Tisse på brev. Ja. Gjorde du. Alla pisse. Ja. Pisse på brev då. Nej, tisse, för hon är dam. En dam vill ju säga tisse, inte sant? En man vill säga pisse. Ja. Och väskefetisch, sista skrift. Ja, fick du med dig mye. Fick du med dig fint. Oh, Thomas? Mm-hmm. Jag har inte lyst. Jo, men du har lyst. Det var lite nog så poetiskt över det svaret som det gick här. Att jag känner att jag aldrig får mindre väldigt komplexa. Det vet det är trist att för vi tränger egentligen inte och trycka Thomas. Han gör det själv. Du gör det själv Thomas. Mm. Ja. Du har fått ett jobb i NRK. Du ska laga en ny nyskapande podcast. Mm. Du måste
Du har framtiden foran deg. Ja, dette blir ditt år, Thomas. Det er så ironisk måten du leverer det på, Sturle. Jeg vet ikke om det frivillig eller ufrivillig, men det føles ikke som du mener det. Ja, du må komme med svar nå, Thomas. Vi... ok. Jeg tror på deg, jeg. Ja. Mm. Min korte oppsummering. En gal kvinne som tisser på ting, brenner ting, skriver feil med vilje og lyger for å hevne seg på et teater. Ja, jeg ville si bare at det var litt bedre. Ja, altså. Ja, ja. Håvard fikk liksom med det der med tissing. Er det tissing? Ja, vi bevinner. Det var det første du skrev, for faen. Det jeg husker best. Jeg tisset på alle brev siden. Ja, men det var liksom... Håvard sin var på en måte mer poetisk. Han var mer poetisk. Ja. Han ydmyker meg. Vi kan si du får Thomas for et poeng, og så får Håvard to for denne. Ja, jeg er enig med den. Men jeg får det ene første poenget, det skal jeg leve lenge på. Ja. Syv igjen da. Til, ja. Men du kan miste... Få trøstemålet. Skal ikke kjimse det. Ne. Du kan miste det igjen, Thomas, synes det. Skulle du si noe, Håvard? Jeg glemte hva jeg skulle si. Ja, men det var noe med Thomas, eller? Ja, det var noe med det... det diktet han skrev, men nå glemte jeg det. Jeg synes Remi også har... Jeg husker ikke om det var skryt, eller om jeg skulle... ja, om det var negativt. Men Remi vinner jo her, da. Den ja, kvinner vi sikkert dårlig. Teater sikkert ønsker å lage et som er dårligere. Ja, det er faktisk en jævlig god oppsummer. Ja, ok, vi tar det poenget Thomas fikk, og gir det til Remi. Thomas er enig. Ja, Remi kan få ett fra meg også, da. Ja, få ett fra deg også. Kan ikke Remi vinne hele driten? Nei, Thomas, du taper. Du kommer ikke under det. Ja da. Okay. Hold poenget ditt, Thomas. Vi gir et ekstra poeng til Remi. Det er greit, Thomas. Greit. Mm. Det er bare tre sjanser til å redde deg selv, Thomas. Og jeg tror du var ferdig. Nei. Okay. Vi ikke redde mer. Hvem er det som forsvarer Bertheusen? Kanskje hvem representerer Bertheusen? Ståle, er vi klar for ja. Her er tiden ute. Ja. Hva er en tusker nå? Vi er med Thomas denne gangen. Jon Christian Elden. Mhm. Og Jon Christian Elden. Ja. Hun er så representert av Elden, og det jeg synes jeg gøy at han får sikre at denne gang er faktisk klienten hans uskyldig. Jeg vet at hun hadde litt sånn her alle de andre klientene hadde sånne rare forklaringer og sånt, men denne gang også er det jo rare forklaringer, men denne er det faktisk sant. Mm. Ja. Han var litt klienten med omhu, det gjør han. Ja, og det er så mange indiser i denne saken her, at som Sturle sier, den er utsatt til over nyttår, den dommen. Så det blir spennende. Ja. Hun er ikke dømt enda. Nei. Hun kan fortsatt lage verker. Men hun er forhåndsdømt av oss alle. Det er det noe. Ja. Og den kan hun ikke anke. Ok, spørsmål nummer 7. Jeg fikk et poeng der, Nora. Ja, unnskyld. 8, er det 8-2 da? Ja, 8-2. Jeg tar det inn på. Ok, hvem ble tatt for å råkjøre og filme seg selv? Mm-hmm. Og da vil vi... Ja. Sorry, ikke skrive navnene, sånn er denne. Dere skal svare ved hjelp av et bilde. Og siden Thomas ikke kan google, så må du tegne. Mm-hmm.
mens du har vad du kan google. Ja, ja du kan google. Har vi gitt? Nei, for helvete, men ok. Du må denne. Jag ska inte vara stötna. Off. Jag är spänd på den här, Thomas. Jag känner ett enormt press. Hvis det blir sånn at det begynner av noen prøver å storme norske ambassader rundt om i jorden. Hvordan går det, Håvard? Er du ferdig? Ja, yeah. Jeg ferdig faktisk. Nej, inte helt farlig. Ja, men nu. Okej, då tror jag att jag ska börja med Håvard. Ja, får väl lite träning. Mm. Vi ser då om vi får det här till. Då måste jag liksom filma han där. Ser du han I mitten där, mellan de två barnen? Ja. Han tror jag det är han som filmar sig själv. Petter Northug. Det var bra bild. Man kan se hvem det. Det väldigt fint. Alltså lika konturerna och allt. Alltså väldigt tydligt. Mm. Och så fick jag med lite som det han är känd för rätt för han eller. Det var en bra situation då liksom. Så ja. Två poäng för den då, hvis, ja. Thomas. Jag vill på förhand säga si att jag kan ta ting, alltså jag tar uppdrag hvis någon önskar att få tegnet aktuella nyheter eller avistegninger eller den typen ting. Jag bara vill säga si det här nu med en gång. Jag tror det är ett potentiellt extraintäkt för mig där. Mm. Hålla namn. Du blir väl... ja. Ah? Ja, alltså... Det är ju pappa till Petter Northug, det. Ja, altså, det är inte skägg, det är slev. Jag vill bara igen precisera det. Det var en vanskelig tegne slev. Men du har tegnet faren till Petter Northug, eller det? Nej, det är selveste Petter Northug junior som är här. Och så han slever. Han skulle kanske ha glad. Vad sa du? Hva sa du til? Hvor är öronen till Petter? De rakker inte tegne. Altså, før jeg at han hører ikke på gode råd, så kanskje jeg ikke har trengt å øve. Nei, men det skulle ikke være sånn her ladetegnet. Det skulle være på, jeg vet ikke om du fikk med det, men på bildet til Håvard, så kunne vi se ørene til Petter. Ja, den tar det sagt. Jeg synes det var en glimrende karikatur. Ja. Men skal være litt forsiktig med karikaturer, Håvard. Ja. Men dere kan jo, dere satser ikke på karikaturer i 50-80 i det hele tatt. Nå kan dere jo kanskje tenke på det. Jo, gjør vi det. Vi hadde to av det jo. Men nei. Du, se her. Jan Roger sa, hva skal du ha for den tegningen, Thomas Stenge? Har det passet fint på veggen her? Oi! Den kan du få, Jan Roger. Den kan du rive ut av notatboken min, så skal du få den. Da må du sende adressen din, Jan Roger, enten til oss eller til Thomas. Jeg gjør det. Er ikke det han, Jan Roger, som katten som vi har pleid å snakke med? Vi har vel adressen hans. Altså. Vi har adressen, vi kan hukke det opp. Mm. Ja, det var litt blandet. Da skal vi si ett poeng til Thomas og to poeng til Håvard da? Ja, jeg tror vi gjør det. Vi blir reddet av at Jan Roger ville ha den tegningen. Ja, ja ok. Ja, takk, Jan Roger. Det setter jeg veldig stor pris på, det skal du vite. Ja, og komplimentet. Hva synes dere om Northug forresten, den saken? Altså, mediene forhåndstemte jo Northug, apropos det forhåndstemte, for å ha råkjørt og filmet det, men det norske folk, de samlet seg bak han og støttet han, fordi at man arresterer jo ikke en fyr som ligger nede, som han gjorde da.
på et tidspunkt. Jeg føler de følger når du er rett før de tar på seg kostymer, så stormer de hovedkontoret til Skiforbundet. Ja. Med sånne vikinghjelmer og... Det er den type, tenker jeg. Ja. Mm. Det er en mann som ligger nede, vi ser jo det. Ja, vi gjør det. Ja. Han er ydmyket. Det eneste forbrytelsen han gjorde, det var å bryte janteloven. Ja. Han kjørte litt raskere enn janteloven. 70 kilometer over janteloven. Ja. Filmer deg selv når du bryter janteloven. Det er jo en av de første paragrafene i janteloven. Du skal ikke filme deg. Det er det største synden du kan gjøre. Ja. Det var en misunnelse fra politiet som ikke kunne kjøre like fort. Ja, rett og slett. Men ikke klar til det. Politiet er jo litt misunnelig, for de er jo litt sånn 10 på 2, sånn. Så de klarer ikke det å kjøre i 200 km med en måte å filme. Jeg skjønner det veldig godt. Men han skal vel anke da. Han skal jo da anke til Las Vegas. Sterkt anke, jeg tror Myhren der. Ja, barnebåkjøring. Ja, det er fint. Du er glad. Ja. Ok, nei, men det er, da er det 10-2? 3 nå. Har du 3? Han har 3. Ja, 3. Men så får du minus, så du prøver å få den opp i 4, men ok. Men hvis Remi kommer og krever det poenget sitt, så er du nede i... Siste spørsmål, da. Dette er 10 poeng spørsmål, så her kan du ta igjen alt sammen. Mm. Er du klar? Ja. Yes. Thomas, er du klar, Håvard? Yes. Ok. Det har vært valg i år. Vi går ned på Thomas sitt nivå, da, sånn at han skal klare dette. Mm. Hvem vant presidentvalget i USA? Var det A, Donald Trump, B, Erna Solberg, C, Kåre Ingebrigtsen, eller D, Joe Biden? Tenk, Thomas. Okay, Thomas. Men hvem var altså, folk er egentlig, det er jo det som spørsmålet, hvem var valget egentlig? Ja, hvem skal valget? Ja, altså... Kjønstjålvalget, ok. Nå er vi der. Nå har jeg... Nå har vi et svar. Da er vi sikre, i hvert fall. Trengte ikke google engang. Fantastisk. Jeg fikk lov til det, Thomas. Jeg fikk ikke lov til det. Nei, det... Har du gjort det på de andre? Det må du gjøre for det minnes meg. Nei, jeg har ikke selvfølgelig ikke google. Jeg googler den jævla tegningen, så kan jeg gjøre at det bare... Ja. Nei, den tror jeg ikke har googlet, men alt annet. Alt annet har googlet, og likevel tar det feil. Det er så svagt, vet du hva det er. Ok, Thomas, ja. Hva har du svart? Oi. Joe Biden, ja. Så det blir altså 10 poeng til Thomas, vi er oppe i 13, det er bra. Kan du ta igjen? Håvard? Det... Mm. Bra. Ja. Overlegen seier. Mm. Ja, det var jo ikke spennende engang, egentlig. Nei, det var ikke det. Nei, det... Er det premie, eller? Ja, det er det, faktisk. Du skal få en hel bokpakke. Du skal få alle bøkene vi har laget. Mm. Fy faen. Den, 100% agenser. Nyhetskanalboken. Mm. Og skal jeg finne min bok? Ja. Vi slenger på den. Ja, veldig da. Det er trist. Jeg tenker betalt for alle disse bøkene. Jeg har ikke fått noen av dere. Har du betalt? Til og med 100% bergenser. Jeg har kjøpt på Mammutsalget. Gjorde du det? Ja, gjorde du det. Denne her, skal jeg si, denne her betalte jeg portum for deg på deg, Thomas. Jeg spante den for deg. Gjorde du det? Ja, det er jævlig hyggelig, ja. Det er faktisk litt dyrt med når du skal selge 18 bøker i porto. Men jeg var sånn kul at jeg tenkte, jeg betaler portoen, sa jeg til alle. Og så, rett før jul, så var det så mange som ville kjøpe en signert utgave. Og så plutselig så ser jeg at det er jo sykt dyrt å sende. Så jeg gikk nok litt i minus på det. Ja, det er...
Jeg kan hente premien altså, hvis det blir for dyrt å sende. Nei, det var bare minuspoeng nå. Ikke det minuspoeng. Ja, men det, hvor bor du da, Håvard? Bor du langt under Hasle? Nei, jeg bor Ekeberg. Det ikke så langt under Hasle. Oh, jeg trodde jeg skulle si sånn, se ut av vinduet, Markus. Se ut av vinduet. Jeg står og ser på deg, Markus. Ekeberg, det litt du må. Jeg spørs hvis du kjører, så er det greit. Men ellers må du bytte. Nei, jeg har bil, altså. Så. Ja, ja. Nå kan du komme innom oss og hilse på oss i... Vi har ikke noe annet å gjøre her i lockdown. Nei, jeg får jo en grunn til å egentlig få en legitim grunn til å gå ut av leiligheten. Ja. Ja. Mm. Da tar vi kaffe på mandag da. Skal vi gjøre det? Ja, det kan vi selvfølgelig gjøre. Vi er på hjemmekontoret, vi står der. Ja. Ja, det er vi. Mm. Vi har jo ikke. Nei, på Marienlys på mandag, hvis noen har lyst til å møte meg. Wow. Ja, nei, på mandag kan vi ikke møte deg, Thomas, for det er da vi pleier å publisere videoer. Ja, men skal du være der hele uken, Thomas, så møtes vi jo sikkert da. Ja, det dere gjør med meg, det de Sturle Markus pleier å gjøre med meg, er at de avtaler steder vi skal møtes, og så kommer ikke de, så sitter de der og venter på dem. Mm. Men ja, ja, men du skulle ikke vite det, men det er sånn stemmer. Ah, bombaklatt, det var jo det vi pleide å si i podcasten før Thomas stjal pengene våre. Ja, jeg husker på den podcasten, det var gøy. Ja, ah, det var skikkelig. Det var en bra podcast, det da. Ja, det var det. Mm. Ja, ja. Min bedre det kommer i 2021. Tusen takk for at dere var med, da. Vi skal snart gi oss, vi må bare kåre vinneren av fredagsdrinken og sånt. Men... Ja. Veldig hyggelig, Håvard. Vi snakkes på mandag da, kanskje? Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Veldig hyggelig. Tvi, Thomas, med podcasten din. Takk. Vi gleder oss. Jeg er ironisk. Nei, jeg er ikke det. Jeg håper det. Det er fint. Det er fint. Du kan liksom ikke leve av tegninger, så du må få noe annet å gjøre. Hva heter podcasten din da, Thomas? Teige Lydstudio. Premiere 22. januar på NRK Radio. Og der man hører podcaster. Ja. Så kommer klokken 6 om morgenen, så da rekker man dem på vei til jobb, hvis ikke man er hjemme på to. Ja, og så spørs denne, hvorfor er det så slemme med denne dragen og mørkt år? Ja. Du har noen fans, Thomas. Det er bare deg som får... Thomas vant klart with a landslide. Mm. Ikke skrev vitsa, beklager jeg. Ah, det står i boken altså. Mm. Statisten i Vik... Ok. Vi sier takk for dere. Vi tar vekk først Thomas. Ja. Og så ser vi ha det til Håvard. Vi, ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Mitt musikkstørne. Ja. Ok, vi må altså ha, har vi fått noen vinner i den konkurransen vår, Sturle? Har du registrert noen som har tippet riktig kulturtopp? Det er noen som har skrevet Thomas, men det er ikke riktig svar. Nei, altså det er den mektigste kulturtoppen som vi skal frem til, som har blandet Sturle sin drink. Kan du vise drinken? Ja, nå har jeg drukket opp, så god var han, men han var oppi her. Siste. Ja. Det er kulturtopp som har blandet den, og det er han liker å ikke bare voldte eller forgripe seg på kvinner, men han liker også å pisse på dem. Eller, ja. Han liker at de pisser på han. Ja. Mm-hmm. Han liker å grabbe. Hadde han vært norsk, så hadde han kanskje laget videoer mandag morgen. Ja. Endelig mandag. Men det er ikke han. Det er ikke han. Han kommer ikke fra Norge. Han var begynt på 80-tallet. Han var med i juleklassiker, men da i toåren. Og han er... Og der har vi svaret! Ja! Ja! Ja!
Ja, Geir Leivik! Ja, så da, hvis Geir Leivik sender en melding i inboxen, så kan han vinne to flotte 50-80-bøker, altså størst av alt til 50-80-9-kanalen, pluss 100% begrenset kan du vise opp. Ja, se her. Ja. De skal du få. Mhm. Det var vel det? Ja, ja, han visste også, sant? Det var jo det, sant? Det var jo Home Alone 2 da, vel å merke, for den ble tatt opp på Trump-hotellet, og da var det en klausul at hvis man skal bruke hotellet mitt, så skal jeg være med i filmen. Mm. Typisk kulturpopp. Jeg synes faktisk han ganske god til å spille den filmen. Det en liten... Jeg så han her om dagen, og det er ikke verst. Ja. Nei, sant? Jeg tror det. Jeg tror han kan det der med å spille. Det har vært veldig kjekt. Sigrid Solund har vært med, Thomas Teige var dessverre med, og Håvard ikke minst. Håvard, ja. Håvard har en veldig bra jobb. Ja, det vil jeg si. Håvard tror jeg har en annen fremtid. Han har vært med på sånne ting. Ja, kanskje han skulle fått sin egen podcast på NRK. Håvards lydstudio. Ja, jeg synes det klinger veldig bra. Ja, helt klart. Vi skal jo fortsette med fredagsdrinker fremover. Vi kan ikke garantere at vi klarer å gjøre det hver uke. Nei. Det kommer litt på koronaformen. Ja. Litt på. Om vi har korona eller ikke. Ja. Mm. Men det kommer jo til å være ganske mye lockdown fremover da. Det er jeg ganske sikker på. Jeg tror ikke det tallet kommer til å gå ned med det første. Nei. Så vi skal med gjennom mellomrom komme inn og prøve å få opp moral til alle våre kjære følgere. Kanskje det dukker opp flere gjester. Ja. Det er alltid hyggelig. Mm-hmm. Vi spør jo Sigrid om hun vil være med hver uke. Kanskje bli med neste uke, eller uken etter der. Det vet vi ikke. Ja, kidnapperen er ikke alltid at han er gode lunegjørende. Nei. Og nå er klokken snart 11:30, Ståle. Vi må legge oss. Ja, vi må legge oss. Det er en ny dag i morgen. Veldig hyggelig. Ja, og, men mener seriøst, hvis dere har lyst til å få god karma, for det, så hør gjerne på Thomas sin lydpodcast fredag 22. januar. Ja, det tror jeg blir bra. Jeg tror piloten, for det høres ikke ut som noe annet, det er kult. Ja, det høres ikke ut som noe annet, og tror du kan trekke det fra på skatten og sånne ting også. Som en sånn veldedighet. Ja. Ja. Jeg tar med behov for det da, men det er lov å prøve seg. Kjør musikk, Ståle. Yes. Vi snakket. God helg, Trond. God steg. Vi jobber med det, Ole Petter. Vi jobber med takken. Vi bare får sparke ut Thomas. Han har fått boken, det er bra. Ja, bra. God helg. Bra. Jeg merket at Thomas ønsker oss ikke god helg. Nei. God helg, Anders. Han har bedre skjegg enn meg. Ja. Han har bedre skjegg enn alle, tror jeg. Vi har fingre på podcast. Vi har også gjør det. Det er det gøyeste vi vet, det er å lage podcast med Randi. Åja, nå kommer Thomas. Ha det. Det er ikke sånn god helg, det er bare ha det. Nei. Jeg har ikke gitt til å skrive T-en engang. Nei, mottatt, Thomas. Ja. Det blir flere bøker, da. Ha det bra! Ha det bra!